kjempekjapp oppdatering, folkens. I morgen kommer det en ny video. Hvem vet hva det blir. Men nede i beskrivelsen, som er den klanen til meg og så langt, Fredrik. Vi har 21 abonnenter på den, så har vi bare fått 7 views på 6 timer på Introducing Pex Fosty. Så gjerne gå og abonner på den linken i beskrivelsen og i kommentarfeltet, så snakkes vi. Ha det bra. Gjerne abonner. Og så skal vi bare legge ut. Hvis du vil bli med i klanen, så må du kontakte oss på gmailen. Den er på infoen på kanalen, så ja, ha det.